Vi er på Standaleide og har den første dagen på skredkurset på friluftsliv årsstudium. Men det er typisk at bruddkanten da kommer høyere oppe, og så er alt i gang, og du følger med. Spiral med 25 cm mellomrom. Fantastiske omgivelser her. Dette her er en sånn sidedal rett bak høgskolen, mer eller mindre. Vi har standardhytta her, og vi har veldig gode fasiliteter både inne og ute for å drive undervisningen vår. I dag har vi brukt dagen på kameratredningsøvelser. Så det er dag 1 på det skredkurset vårt, sånn at vi er litt forberedt på ting som eventuelt kan skje.